I was young, I'd flee this town. I've buried my dreams underground, as did I. We drink to die, we drink tonight. Far from home, elephant guns, let's take them down. One by one, will they hit down? It's not been found, it's not around. Let the seasons begin where all was right home. Let the seasons begin to take the beginning down. Let the seasons begin where all was right home. Let the seasons begin, take the beginning. Cannabis for å bryte terskelverdiene. Jeg vil ha en dag i retten for å få en politisk prosess her sånn kontrollert da, av domstolene. Så det er dette her som prosjektet handler om, er å få juristene til å ta ansvar for den politiske prosessen her sånn. Fordi nå har det vært rusreformrapporten, og før det her så var det Straffelovskommisjonen som for 20 år siden konkluderte med at straff på rusfeltet ikke var forsvarlig. Så nå har politikerne igjen sagt at de vil straffe på tilbakeviste premisser, og derfor har domstolen et ansvar for å korrigere den politiske prosessen. Så nå viser vi hvordan domstoler, påtalemyndighet og domstoler her har sviktet sitt ansvar for grunnlov og rettsstatsbygging da. Etter cannabiskaféen vår som vi hadde på Bislett i fjor, 20. april. Så det passer veldig godt med første påskedag og sånt. Ja. Kunne bare fått Ja, hva var det du med? Hva var linken? Nei, gjenoppstandelse. Ja, sånn ja. Ja. Kampen fortsatt. Ja. Liksom, ja. Ja, det er sant. Det er en link. De har jo prøvd å begrave ansvaret for effektiv minoritetsbeskyttelse her, så. Ja. Så det er en viktig del av Så første påskedag handler jo om å beskytte livet. Så høres det ut som i hvert fall men hele landet vårt avhenger jo av disse prinsippene. Som, hvis vi viker fra disse prinsippene som bygger moderne staatsteori, så er vi politistater før vi vet ordet av det. Så prinsipiell styring er på en måte likhet, forholdsmessighet, selvbestemmelse, frihetspresumpsjon. Det er disse prinsippene som er vår grunnlovstradisjon, da. Og som ruspolitikken derfor har et forklaringsproblem målt opp mot. Og derfor har juristene dette ansvaret sitt for å korrigere den politiske prosessen. Grunnloven 79 sier at domstolen har rett og plikt til å kontrollere den politiske prosessen. Du kan mye om det her? Eller? Vi har jobbet med 20 år da. Så for 20 år siden begynte vi, da var det Straffelovskommisjonen ble utgitt, og politikerne sviktet der. Så vi begynte å lytte på domstolen allerede i 2008. Så 17 år så forteller den historien her om hvordan vi har jobbet med opp på domstolen da, for å få de til å ta ansvar for rettsstatsbyggingen og rettsutviklingen. Ja, så heftig. Men det er noe du er veldig engasjert i? Ja, vi gir oss ikke før vi er i mål. Nei, når er du i mål, eller hva? Nei, nå er det menneskerettighetsdomstolen er jo neste da. Ja. I og med at norske myndigheter ikke tar sitt ansvar her sånn. Så er det Tyskland og stadig flere land regulerer for å beskytte folkehelsen. Så derfra så vil men EU nekter Tyskland å regulere fullt ut, sånn som de hadde hatt lyst til. Fordi at de viser til restriksjoner på narkotikakonvensjonene, da, forpliktelser til de. Så de trenger en dom fra menneskerettighetsdomstolen for å vise at forbudet ikke lenger oppfyller et legitimt formål. Så dette er punkt 1 som må belyses i en menneskerettighetsdomstol om forbudet fortsatt er nødvendig i et moderne samfunn. Du kan ikke være veldig lett å møte i en rettssal. Det høres ut som du kan veldig mye. Ja, det er veldig plankekjøring her. Så. Er det det? Ja. Sånn, det er 2 porter inn til menneskerettighetsdomstolen på rusfeltet. Ene er å bestride at forbudet oppfyller et legitimt formål. Andre er hvis du for eksempel er en medisinsk bruker og at du har såpass tunge grunner til bruk at du vil på en måte ha retten til å dyrke selv, en slags fritak fra en generell norm da. Men da anerkjenner du at ruspolitikken er nødvendig i et moderne samfunn, ikke sant? Du vil ha et slags fritak. Den kommer du ikke gjennom med, men å beskrive punkt 1 der,
Det har vi gjort i 12 år, og det har de nektet å åpne portene for denne problemstillingen i 12 år. Så det er 700 millioner borgere i Europa som har et uavklart rettighetsbilde her, som de har en plikt til å avklare. Så vi har bedt dem om å avsette denne dommeren som har kalt det manifestly ill-founded og bestride forbudet. Ja. For det er åpenbart, faktiske forhold viser at Tyskland stadig flere land regulerer for å beskytte folkehelse. Så du kan ikke kalle det manifestly ill-founded og bestride forbudslinjen når det er stadig flere land som faktisk gjør det. Så dommeren ligger tynt an, så vi har bedt henne om å sparkes, og så må domstolen sikre integriteten til menneskerettighetsdomstolen her. Sånn gjør ikke de, så vi har jo ministerkomiteen i Europarådet som vi kommer til å kjøre på for å få det gjort. Men det vil bli gjort. Så heftig. Ja. Så de neste 5 årene tenker jeg vi er i mål. Ja, jeg tenker det. Uavhengig av hva norske politikere og så videre vil gjøre med sånn. Ja, så interessant. Ta med den, så får du basisen.